Faderen av Bjørnstjerne Bjørnson. Som du kanskje har sett i en tidligere undervisningsvideo eller vet fra før, så jo Bjørnson og hans bondefortellinger noen av de mest representative eller de viktigste fortellingene fra den poetiske realismen, altså perioden 1850-1870. Synnøve Solbakken kanskje den aller mest kjente, men også Arne og En glad gutt kjente bondefortellinger som Bjørnson skrev. Felles for disse at de utspilles i et bondemiljø, og at det sentrale tema ofte forholdet mellom ideal og virkelighet. Bjørnson han hadde jo som mål med det han skrev å vise fram den ideale virkeligheten, og på en måte hvordan man burde leve, og veldig ofte så var jo det her forankret i kristne verdier. Spørsmål Bjørnson stiller seg gjennom de bondefortellingene jo hvordan takle hverdagslivets utfordringer på en god og kristen måte. Faderen en kort, novelleaktig tekst fra småstykker. Det den korteste av Bjørnsons bondefortellinger, men også en av de mest vanlige å jobbe med. Jeg har tenkt til å lese Bjørnsons Faderen høyt. Hvis du vil, så kan du springe og hente boka di. Den står på signatur, side 104-105. Hvis du ønsker å lese på egen hånd, så kan du bare spole deg videre til der jeg starter med selve analysen, og det står nederst her når det Men altså først opplesning av Faderen, side 104 i signatur. Faderen. Den mann som det her skal fortelles om, var den mektigste i sitt prestegjeld. Han het Tord Øverås. Han sto en dag i prestens kontor, høy og alvorlig. «Jeg har fått en sønn», sa han, «og vil ha ham over dåpen. Hva skal han hete? Finn, etter far min. Og fadderne? De ble nevnt, og det var da bygdens beste menn og kvinner av mannens slekt. Er det ellers noe?» spurte presten. Han så opp. Bonden sto litt. «Jeg ville gjerne ha ham døpt for seg selv», sa han. «Det vil si på en hverdag? På lørdag førstkommende, 12 middag.» «Er det ellers noe?» spurte presten. «Ellers det ingenting», sa bonden, dreide luen som ville han gå. Da reiste presten seg. «Jo, også dette», sa han, og gikk like bort til Tord. Tok hans hånd og så ham inn i øynene. Måtte Gud gjøre at barnet ditt blir deg til velsignelse. 16 år etter den dag sto Tord i prestens stue. «Du holder deg godt, du, Tord», sa presten. Han så ingen forandring på han. «Jeg har heller ingen sorger», svarte Tord. Til dette tidde presten. Men en stund etter spurte han, «Hva ditt æren i kveld?» «I kveld kommer jeg for å snakke om sønnen min som skal konfirmeres i morgen. Han en flink gutt. Jeg ville ikke betale presten før jeg hørte hvilket nummer han fikk på kirkegulvet. Han skal stå nummer én. Jeg hører dette, og her 10 daler til presten. Er det ellers noe?» spurte presten. Han så på Tord. «Ellers det ingenting.» Tord gikk. Atter løp 8 år hen, og det hørte støy en dag foran prestens kontor. For mange menn kom, og Tord først. Presten så opp og kjente han. «Du kommer mannsterk i kveld. Jeg ville begjære lysning for sønnen min. Han skal giftes med Karen Storlin, datter av Gudmund, som her står.» «Dette jo bygdens rikeste jente.» «De sier så», svarte bonden. Han strøk håret opp med den ene hånden. Presten satt en stund, og som i tanker. Han sa intet, men førte navnene opp i sine bøker, og mennene skrev under. Tord la 3 daler på bordet. «Jeg skal bare ha én», sa presten. «Jeg vet det nok, men han mitt eneste barn, ville gjerne gjøre det vel.» Presten tok mot pengene. «Det 3. gang du på sønnens vegne står her nå, Tord.» «Men nå jeg også ferdig med ham», sa Tord. La sin tegnebok sammen, sa farvel og gikk, mennene langsomt etter. 14 dager etter den dag, rodde far og sønn i stille vær over vannet til Storlien for å samtale om bryllupet. «Den toften ligger ikke sikkert under meg», sa sønnen, og reiste seg for å legge den til rette.
I det samme glir den tilje han står på. Han slår ut med armene, gir et skrik og faller i vannet. «Ta i åren!» ropte faren. Han reiste seg opp og stakk den ut. Men da sønnen hadde gjort et par tak, stivner han. «Vent litt!» ropte faren. Han rodde til. Da velter sønnen bakover, ser langt på faren og synker. Tord ville ikke rett tro. Han holdt båten stille og stirret på den pletten hvor sønnen var sunket ned, som skulle han komme opp igjen. Der steg noen bobler opp, enda noen, så bare en stor som brast, og speilblank lå atter sjøen. I 3 dager og 3 netter så folk faren ro rundt om den pletten uten å ta mat eller søvn til seg. Han soknet etter sin sønn. Og på den 3. dag om morgenen fant han ham og kom bærende oppover bakkene med ham til sin gård. Det kunne vel være gått 1 år siden den dag. Da hører presten sent en høstkveld noen rusle ved døren ute i forstuen og famle varsomt etter låsen. Presten åpnet døren og inntrådte en høy, foroverbøyd mann, mager og hvit i håret. Presten så lenge på ham før han kjente ham. Det var Tord. «Kommer du så sent?» sa presten og sto stille foran ham. «Å ja, jeg kommer sent», sa Tord. Han satte seg ned. Presten satte seg også, som han ventet. Det var lenge stilt. Da sa Tord, «Jeg har noe med som jeg gjerne ville gi til de fattige. Det skulle gjøres et legat og bære min sønns navn.» Han reiste seg, la penger på bordet og satte seg atter. Presten talte dem opp. «Det var mange penger», sa han. «Det er halvparten av min gård. Jeg solgte den i dag.» Presten ble sittende i lang stillhet. Så spurte han endelig, men mildt. «Hva vil du ta deg for?» «Noe bedre.» De satt der en stund. Tord med øynene mot gulvet. Presten med øynene på ham. Da sa presten sakte og langt, «Nå tenker jeg at sønnen din endelig er blitt deg til velsignelse.» «Ja, nå tenker jeg det også selv», sa Tord. Han så opp, og 2 tårer rant tunge nedover ansiktet hans. Hvis man skal si noe om komposisjonen i Faderen, så er den da delt i 3 deler pluss avslutningen. Den første delen er Tord og presten i forbindelse med sønnens dåp. Den andre delen er når Tord kommer til presten i forbindelse med sønnens konfirmasjon. Den tredje når Tord kommer til presten sammen med hele følget sitt for å annonsere sønnens bryllup. Og så kommer da Tord til presten cirka 1 år etter at sønnen er død. Faderen er kjent for sin veldig spesielle fortellemåte og skrivestil. Det er en refererende stil der det er kun det viktigste som fortelles. Det er lange tidssprang, og her kan vi se tydelige paralleller til sagalitteraturen. Altså det står 16 år etter den dag, eller atter løp 8 år hen. Det eneste gangen det stopper litt og ikke hopper årevis, men ukesvis eller dagesvis, er rundt omkring sønnens død. I 3 dager og 3 netter søker faren etter sønnen. Det er også en del gjentagelse av handlinger og replikker. For det første at Tord og presten møtes så ofte, men også som replikken «Er det ellers noe?» som presten da stiller Tord flere ganger. Eller en av nøkkelreplikkene om at nå har sønnen din blitt deg til velsignelse, eller jeg håper at barnet ditt blir deg til velsignelse. Det er nesten litt sånn tretalsloven. Faderen er også kjent for å ha en litt sånn eventyraktig stil. Man kan kanskje si at det er noen frampek hvis man tenker på prestens ord og handlinger. For eksempel når presten sier til Tord at han holder seg godt, og Tord svarer «Ja, så har jeg heller ingen sorger», da tier presten stille. Som kanskje et frampek på det forferdelige som skal skje. Klimakset eller vendepunktet må man vel si er når sønnen drukner. Et av spørsmålene er jo også «Drukner sønnen, er det en ren ulykke?» Eller er det sånn at sønnen faktisk drukner, altså tar livet av seg.
Det kan være noen tegn som tyder på både det ene og det andre. Uansett så er avslutningen tydelig. Tord har endret seg enormt. Når det gjelder forteller og synsvinkel, så har faderen en autoral refererende forteller. Det er en veldig tilbaketrukket og objektiv forteller, akkurat som i sagaene. Personene de blir skildret, vi vet ingenting om hva de tenker eller hva de føler, men de blir skildret gjennom væremåte og handlinger og replikker. For eksempel så ser vi når presten sier etter at han hører om giftermålet, «Dette er jo bygdens rikeste jente», de sier så, svarte bonden, «han strøk håret opp med den ene hånden». Altså her viser Tord helt tydelig at han er stolt og fornøyd av det han har fått til, mens presten satt en stund som i tanker, han sa intet, men førte navnene opp i sine bøker og mennene skrev under. Så her ser vi på en måte hvordan fortelleren skildrer personene gjennom hva de sier og hva de gjør. Hvilken effekt har den fortellemåten på leseren? Ja, det har jo den effekten at du må på en måte pusle sammen litt selv hva det er som foregår. Du må lese nøye og lese mellom linjene for å skjønne sammenhengene. Og se den ordentlige dybden, tenker jeg, i fortellingen. Miljøet, ja, det er jo et norsk bondemiljø, nærmere bestemt vi er omgitt av rike bønder. Norsk natur og landskap, det er ikke noen veldig detaljerte miljøskildringer, men prestens kontor er jo veldig sentralt, og det samme er jo vannet der sønnen drukner. Det blir nevnt flere ganger. Det man i hvert fall kan si er at det er et kristent miljø, og at det er kristne ritualer som er viktige. Hvis man skal prøve å karakterisere personene, så er det jo Tord og presten. Sønnen som heter Finn, han hører vi jo en replikk fra, men ellers så vet vi, er på en måte ikke han den viktigste tross alt. Hovedpersonen, eller faderen, er jo Tord. Og Tord er, som det starter med å si, den mektigste i sitt prestegjeld. Han er hovmodig, han er selvsikker, og han vil være bedre enn alle andre. Han er tydeligvis opptatt av det ytre. Altså han vil døpe sønnen sin utenom den vanlige gudstjenesten. Hans sønn han skal ha en egen dåp. Han betaler for at sønnen skal få lov å stå først i konfirmasjonen, altså de viktigste personene i bygda sto først i konfirmasjonen. Og han gifter bort sønnen sin med bygdas rikeste jente, så han er mest opptatt av sitt eget rykte kanskje, eller av å framstå som flott og fin og rik. Tord blir jo da skildret indirekte gjennom handlinger og gjennom replikker. Det man kan si om Tord er at han er en dynamisk karakter, fordi han gjennomgår jo en dyptgripende endring og får en voldsom trist, men allikevel innsikt etter sønnens død. Hvis vi ser måten Tord blir beskrevet helt i begynnelsen av faderen, så beskrives han som en som bare går inn i prestens kontor. Altså han sto en dag i prestens kontor høy og alvorlig. Han bare dukker opp på prestens kontor og tar det for gitt at der skal han være. Mens etter sønnens død så bruker Bjørnson helt andre ord om Tord. Han sier for eksempel at han rusler, kommer ruslende, han famler etter dørhåndtaket, og inntrådte en høy, foroverbøyd mann, mager og hvit i håret. Han er faktisk så forandret at presten ikke kjenner han igjen på en stund. Vi kan også se at Tord har gjennomgått en sånn stor forandring ved det han gjør, altså at han nå gir bort pengene sine. Han ønsker å tenke på noen andre enn seg selv, og oppretter da delegatet. Og vi kan se at presten sier, «Nå tenker jeg at sønnen din endelig har blitt deg til velsignelse», og Tord innser det selv ved at han svarer «Ja, nå tenker jeg det også selv». Altså han har fått det man kaller for en epifani, en oppvåkning, en innsikt og forståelse. Og det er jo gjennom Tord at vi forstår fortellingens moral. Hovmod står for fall. Ikke vær opptatt av det ytre, men vær nøysom og vær omtenksom og tenk på andre. Presten, han er jo en representant for de kristne verdiene. Vi får ikke vite så veldig mye om han. Han er på en måte mer en sånn katalysator for fortellingen om Tord. Det man kanskje kan lure litt på da, er at han er jo veldig lite formanende. Han sier ikke imot Tord, han tier ofte stille.
eller han kan komme med noen hint, men han sier aldri at han gjør det aldri tydelig hva han egentlig mener om Tord. Han tar imot pengene Tord gir han, og så det er jo et litt sånn mysterium da, hvorfor er ikke presten klarere, men kanskje er det fordi at Tord må få den innsikten selv, han må lære the hard way, rett og slett. Allikevel så er det jo presten da, som har noen av de her nøkkelreplikkene som blir gjentatt, altså måtte Gud gjøre at barnet ditt blir deg til velsignelse, og nå tenker jeg at sønnen din endelig er blitt deg til velsignelse. Igjen så understreker presten da moralen og altså hvilke verdier som er viktige i teksten. Når det gjelder språk og skrivemåte, så er språket påvirket, som sagt tidligere også, av den knappe muntlige sagastilen. Det er korte setninger, det er få skildringer, det er rent, enkelt, kort språk. Faderen har ganske mange eventyrtrekk, og man bruker det grepet som man nå kaller show not tell. Jeg tror ikke Bjørnson kjente akkurat til det, men det begrepet det innebærer det at man viser frem det som skjer, og så må leseren selv sette sammen og forstå hva som har skjedd. For eksempel når det står to tårer rant tungen nedover hans ansikt, så skjønner vi at Tord har bæret på en stor sorg, og at han har skjønt at han har gjort noe feil. Eller når Tord kommer til presten etter sønns død, og presten sier, kommer du så sent? Og Tord svarer ja, og ja, jeg kommer sent. Her ligger det en dobbelt betydning, ikke sant? Ikke bare det at det er sent på kvelden, men også det at han kommer, han har innsett for sent, at han ikke burde ha levd og gjort sånn som han gjorde. Den minimalistiske fortellerstilen til Bjørnson revolusjonerte faktisk roman- og novelleskriving. Var en del av å påvirke det i Norge. Tematikk og moral, ja. Hovmod står for fall. Ikke vær forjålete, ikke bry deg bare om de ytre ting, ikke tro at du er mye bedre enn andre. Kristne verdier er jo veldig tydelig gjennomgangstematikk her, og hvem er egentlig denne faderen? Tilgivelse og velsignelse, eller å gjøre bot og gjøre opp for sine synder, er også temaer som kommer fram. Og moralen må jo være, da, som sagt, ikke være hovmodig, og gjennom den fortellingen her, så kan også Bjørnson da vise fram det ideale, den ideale måten å oppføre seg på, den ideale kristne måten.